Det er ukristelig tidlig, og vi står ut forbi rådhuset fordi vi skal ta en dag med ordføreren. Men Leif Jørgen Sævland, han er så busy at det blir ikke en dag med han, det blir to halve dager. Og den ene halve dagen starter nå. De første tingene som Leif Johan bestemte når han ble ordfører. Vi skal ha et sitat fra Dirty Dancing i hjørnet på kontoret. Nei. Sånn. God morgen. Hei, god morgen. Tidlig, tidlig på morgen. Ja. Ja, hei. Begynner du alltid så tidlig? Ja, litt forskjellig. I dag var jeg vel her. Som ser nå klokka 7:30. Jeg har vært her i stund nå. Det varierer litt. Alt hvor mye jeg har å gjøre. Jeg er liket med alle andre. Så nå har jeg prøvd å rydde litt, printe litt papirer som jeg skal ha med meg. Så er det en lang dag. Jeg har et møte klokka 8 nå. Og så har jeg tett program hele dagen, tror jeg. Avslutter med middag på Ledeål 7:30 i kvelden og sånt. Så blir det rundt midnatten og sånt før jeg hjemme. Mona. Iris og Rogans høsning. Hvis vi lurer her, så begynner vi det møtet. 8:30, okay, i stedet for 9. Okay, ja. Ja, Iris, ja. Mm, ja, og da okay. Har vi all verdens tid, vet du, for da kan hun og Anna Robbe ha de nære møte med meg fra 8:30 til 9. Okay. Så hun hadde tenkt på, ja. Og så tar vi resten fra 9 til 10. Ok, dag. Skjer bra. Da sier vi det. Ja. Å, du er flink. Skriver så fint du, ha? Ja, fantastisk, Mona, i like måte. Ha det, Mona. Så snakkes vi siden, Benedikte. Bjørn Vidar skulle komme i dag, skulle han ikke da? Ja, så han kommer sikkert snart. Leif Johan skal til fylkeskommunen i et møte. Og hvis han har tid, spaserer han gjerne. Hvis jeg skal videre, og det skal jeg ofte, så kjører jeg faktisk bort. Beklager seg da. Men da har jeg ikke tid å gå og hente bilen igjen for så å kjøre til Hilleborg eller Forus eller Ulland her, eller passet her. Eller hvor jeg skal hen. Hva skyldes er du så tidlig til? Ja? Ja. Snakke siden. Morgen, Bjørg. Hey. Hvis jeg går alene, så er det veldig mange som hilser, stopper og snakker. Og hvis jeg går sammen med noen, så respekterer de det. Og da forstår de at jeg gjerne har annet. Og da er folk hyggelige å bare si hei og hilse. Er det ting som du ikke kan gjøre fordi du er ordfører? Jeg har prøvd å gjøre som jeg alltid har gjort. Så jeg prøver så godt jeg kan å være der meg selv. Det har jeg satt som mål den dagen jeg ble gjort for å ha meg prøvd å holde det. Ja. Så jeg prøver så godt jeg kan å gjøre sånt. Altså, jeg var Leif Johan den dagen jeg ble gjort før. Jeg kommer til å hette Leif Johan den dagen jeg ikke gjort før. Men hva kommer du til å gjøre når du ikke er ordfører lenger? Nei, noe annet. Det kommer vi se. Jeg vet ikke. Har du tenkt på det? Nei. Den dagen kommer det nå. Så nå er jeg ordfører. Hei, kom igjen. Så nå er jeg ordfører, og da er jeg ordfører, og så er jeg 100% fokusert på det. Men den dagen jeg ikke er ordfører, så er det vel noe. Jeg tror du noen kommer til å tilby deg et eller annet. Til vest. Ja, det kan godt være. Ja, det må ha noen ledige vest. Ja. Så, da tror jeg du må lære deg termologien, for hvis du sier fotomann, så får jeg ikke begynt å jobbe til vest i det hele tatt. Sånn at jeg er fotodamer. Okay. Men det møtet vi skal i nå, vet du hvem alle er som er i det møtet? Ja, det gjør jeg normalt. Ja, og det er jo et sånt kollegialt fora. Det er jo fylkesordfører, fylkesvaraordfører, en del ledende politikere fra fylkeskommunen, og så er det folk fra kommunene i området her. Hvordan er tonen dere imellom? Ja, jeg tror den er bra. Så vi er enige og vi er uenige, men jeg tror tonen er god. Nå ser vi hvem som kan komme. De fleste har vi kommet allerede. Hei, det! God morgen! God morgen! Vi har fått lapp i fylkeskommunen som vi skal ha på oss. Ja! Der igjen! Ja. Åpner du opp? Rett frem. Nei, det skal jeg. Men er du veldig presis? Nå er det 4 minutter til møtet starter. Pleier du å være veldig presis? Men han pleier det. Ja. Ja, håper det. Og i dette møtet skal det diskuteres transport. Først kan Sævland konstatere at alle er på plass. Hei alle. Nå er du frisk og fin.
Ja. Dag og dag. Før Tom Tvedt starter møtet. Da ønsker vi hjertelig velkommen. Er det noen som har kommentarer til selve referatet som ligger til grunn? Da godkjenner vi referatet. Så i det referatet så var det henvist til studiebesøk. Her skal de sitte og diskutere transport i halvannen time, og det skal du slippe å være med på. Nå kommer der trainees fra EU-kommisjonen. Det er unge, lovende mennesker som vi har valgt å invitere til Stavanger. Har gjort det i noen år nå. Dette er folk som kommer til å ha ledende stillinger i Europa, et eller annet sted, i løpet av 5 år, 10 år, 15 år, 20 år. Da er det veldig greit at de har gode forhold til Stavanger. Så det er langsiktig relasjonsbygging. Hei. Leif Jens Stevland, veldig pleased to meet you. Please go into the... Den europeiske ungdommen lytter interessert når Leif Johan Sevland snakker om Stavangers positive sider, og det kan han. Then I would like to say good morning to all of you. When mayors explain, it's always sunshine, warm weather, nice people. It's probably the most environmentally friendly production of oil and gas in the world. We would like also to be a city being very environmentally friendly. It's a good initiative. Major changes. Technology. It's about making new steps, about advanced technology. We're one of the biggest IT companies in Norway. Create the metropolitan area because our economy is very strong. But then it's too late. Number one in the world to do. We need people from all over the world to come here to work here. You have an excellent cultural background, understanding, and that's a very good thing. It's very positive that people today are able to do so. It's interesting, with so much fun to happen, and then wherever in the world it should be. Og etter hvert de kommende politikerne overbevist om at Stavanger en bra plass å bo.